Ja, da kan vi meddele alle som fans av Heads Up at det blir ikke en reprise av fjorårets finale fra Bratislava. Da var det trippelmester Øyvind Larsen som danket ut Simen Kinn Gudbrandsen, og ingen av de har kommet seg videre til runde tre. Øyvind røyk ut allerede I første runde. Simen røyk nå mot Tor Arne Fenes. Gratulerer. Takk for det. Det går rykter om, Tor Arne, at du skal ha veldig mange ekstra liv I neste runde, for du har ikke brukt et eneste liv så langt. Stemmer det, eller det bare... Jeg håper det. Dessverre, så det vel ikke regelen sånn. Men jeg så på startfeltet, og så tenkte jeg at dette her må kanskje være det beste startfeltet noensinne I Heads Up NM. Jeg har egentlig ikke tenkt å spille, for jeg synes det dårligere enn mange I feltet. Så, og så har du slått ut Julie Klein, og så har du vant rett I runde to, og så slår du ut Simen Kinn Gudbrandsen, som spilte finalen her I fjor mot Øyvind Larsen. Yes. Og du har enda ikke brukt liv to. Nei. Venter du deg sånn at du liksom venter til finalen, og eventuelt tar kule to hvis du trenger det, liksom? Hvis du må, så. Hvis du må. Men jeg hører at dette runden hvor bobla sprakk også, så da det garantert I penger, stemmer det? Vi går ut ifra det, det bruker å være topp. Det ikke kommet noen price pool, men jeg vil tro topp 8. Topp 8, ja. Så det en runde til I kveld, kvartfinalen. Ja. Vet du hvem du møter, eller? Lasse Kjøs eller han, jeg vet ikke hvem han Ja, de sitter jo, klart, siden du ikke behøvde å bruke liv to en gang, klarte du å plukke opp litt fra parkkammeratene på bordet, de som du skal møte, eller? Nei, ingenting. Tar det som det kommer? Ja. Du har jo tidligere vunnet Fixlimit I utenlands-NM. Du har vel også vunnet online, stemmer det? Korrekt. Så mandag en glad dag for Tor Arne. Det veldig bra. Jeg håper det blir et stort startfelt der I år. Ja. På Fixlimit, det ditt yndlingsspill, eller? Ja, det kanskje 8-game nå da. Før var det jo. Før Mixgamesen. Så det blir kanskje en liten kule på 8-game I morgen? Helt klart. Så du, har du fått med deg Mixgame-festivalen, eller har du kommet ned kun på headsetten? Kom I forrige år, så jeg har spilt 3 øvelser I Mixgamesen. Ja. Du liker å spille litt forskjellige varianter? Ja. Kjedelig med bare 2 kort. Og I headsupen så møter du mange varianter også, kanskje? Absolutt. Men så langt så har ikke dette affiseret noe som helst? Nei. Det den fremtidige Norgesmesteren 2024 I headsup jeg står og prater med nå, eller? Vi får se. Vi får se. Håper det. Tor Arne håper at han har blitt intervjuet som den fremtidige Norgesmesteren I headsup. I år eller et annet år, vet vi ikke, men vi skal I hvert fall følge med herremannen I kvartfinalen også. Det helt sikkert.